Har dere hørt om Norsken Jet? Nei. Jeg har sett den, ja. Ja, dere har det. Ja, for 18-åringen fra Vikersund har gjort stjerne ut av seg ved å laste opp norske rare versjoner av internasjonale superhits på YouTube og Facebook. Han har fått, nå fått over 6 millioner visninger. Vi møtte ny at vi får en liten prat skjer. Hallo, er det Ahmed? Du har blitt nettkjendis etter å ha lagt parodier og norske versjoner av liksom superhits. Først og fremst komiker eller først og fremst artist? Jeg vil si komiker. Ja, men det er mange som tror da, at jeg prøver å være artist da. At de ikke skjønner at jeg kødder, men det er køddment. Det er bare parodier. Er det for sent nå å si sorry? Baby, du vet jeg elsker deg. Kan du please stille meg? Men du, for de unnvide som ikke har sett deg på internett, hvem er du? Hvem er jeg? Jeg heter Niyat Medani. Jeg bor i Vikersund. Jeg 18 år gammel. Bare gjør masse rare videoer i fritida. Hvor mange har sett alle videoene dine totalt? Det ca. over 6 millioner på Facebook. 6 millioner? Det stemmer. Det helt sykt? Det helt sykt. Du pleide å ringe meg på min. Du pleide. Hey. Du pleide å ringe meg på min telefon. Du, i Hotline Bling-versjonen din så namedropper du Stian Blipp. Hva er det du sier om han der? Jeg sier, eller låta handler om det om eksen min. Det er ikke sann historie, det er bare kødd. Og hun får deg en kjekk norsk, eller potet da. Og like kjekk som Stian Blipp. Men nå har du fått deg en kjekk potet. Like kjekk som Stian Blipp. Jeg valgte Stian Blipp siden han er idolen min, eller jeg liker han da. Han er kjempekul, og han kjekk også. Og så har Stian Blipp kommentert på videoen din. Hva er det Stian Blipp sa for noe? Det stemmer, han kommenterte hjertet. Det er stort. Det er stort. Det er stort. Men i at med 6 millioner visninger kjenner folk igjen deg på gata? Ja, det er noen som gjør det. Ganske mange også. Hva sier de? Hun sier, er det ikke du som er på videoen og sånn? De pleide å si det før, men etter den der Q-videoen, der er det en jævlig fin jente på videoen da. Så de spør meg ikke om meg lenger. De sier vi må ha en deilig jenta på videoen. Så det er litt kjipt. Jeg var på Kiwi, skulle kjøpe meg banan. Jeg sa, jeg tror jeg så en engel i dag. Det var Norske Nyhet som lager norske rare versjoner av internasjonale superhits. Karina, det hadde vært gøy om man hadde lagt en versjon av din låt, eller? Ja, den siste Burning. Fy faen, du, altså. Den siste Burning-låten. Den er ganske sånn kul i teksten på engelsk. Det har vært veldig kult å høre den på norsk. Det hadde vært kult. Oppfordring til Niyat. Vegard, du gjorde stjerne ut av deg av å laste opp Vines på internett som 16-åring. Sorry, don't even go there, okay? Hva sa du, Morten? Du gjorde stjerne ut av deg og laste opp Vines som 16-åring. Blir du misunnelig når en 18-åring kommer og liksom gjør litt av det samme som Nei, du gjør? Nei, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Hvis han slår meg på millioner views, så kanskje jeg blir litt, tror jeg. Han må slå 55 millioner. 55 millioner. Ja. Ja. Gratulerer med det. Uansett, konklusjonen er at hurra for unge norske stjerner, og det er rom for både Vegard og Niyat, og det skal være gøy.